Men jeg har ikke gjort noe. Nå er det stille. Sånn. Hvem har du tenkt å stemme på til årets sminka? Du, det blir Dennis Vareide, faktisk. Fordi han har helt ro med den der maskarakosten. Ja, men du tror du øyevitnet han seg ekte? Jeg vet egentlig ikke. Dennis? Årets morsomste. Du, det blir flipklipp. Lett. Ja, jeg har tenkt å stemme på dem på årets gamer også. Ja, selv. De har sånne fine videoer. De gamingvideoene er liksom fullt med humor og raging og kameratskap på en så fin måte. Men én kategori jeg er litt usikker på, det er årets video. Video, ja. Hva med ville veier, da? Du, nå må du være... Ville veier, ja? Det er ikke så dumt. Hva er det? Du, den der videoen der de konkurrerer mot hverandre, altså, det har blitt kjempepopulært. Alle har fått med seg ville veier. Ja. De tørker hverandre i rumpa og sånn. Det er faktisk meg som blir tørka i rumpa og bæsjer i bleia. Det er jo han der, Karl, der, jo! Han sitter jo bak! Hyggelig å møte dere! Så vi holder på å filme Ville Veier neste sesong, eller? Kanskje jeg bare kan gå og fortsette det, da? Du lagde pannekaker av bæsj, og solgte det til turister. Du skal i fengsel! Hæ? Bli arrestert av politiet. 80 poeng. Svitt.